deg god vakt i kveld. Jeg er fornøyd med vakt. Kjekkasser, eller? Hæ? Herregud, han skulle vært 20 år igjen! Han skal spille Gamla kom inn opp. Gamla kom inn opp, og ingen ba hun sitta. Dermed blei jeg stående stær og kløye seg på. Gamla kom inn opp, og ingen ba hun sitta.
gir en ekstra stor applaus til Andreas, Lars og Simen! Og de skal spille siste timen i dag. Og Simen bor på rom 403.